mye på Sandefjord, men i år så... Jeg har han som... Jeg har han på skolelaget på Mariskal, jeg. Jeg trener på skolelaget. Og han er ganske bra. Han er jævlig lukk. Men da er det litt sånn, så smider han ut av kampene, så han går for litt. Liten deflection her, så det er Oh.
5-3 borte mot Flaktveit i Seåpningen. Er det greit? Perfekt. 3 poeng på en spillemessig, ikke fullkommen dag, men vi er i nærheten. Vi får 3 poeng, det er viktig. Både med etter 4-1-skåringen og 5-2-skåringen, så ser det ut som Sedal slipper de litt inn igjen. Sovner vi litt? Ja, kanskje. Flaktveit flytter opp masse folk inn i angrepsrekken og får noen dødballer. Det er dødballer som blir farlig for oss i dag. Tommy, 4 mål første kamp. Er det viktig å komme i gang tidlig i sesongen? Ja, det er viktig. Det er deilig. Mye bedre start i år enn i fjor. Så. Hvordan fremstår vi som lag i dag? Offensivt så er vi litt nervøse med ball i beina. Tidvis har vi en del gode kombinasjoner å få til brukbare angrep. Men jeg tror vi skal bruke tiden litt fremover til å jobbe litt ekstra med det. Den er god. Og mot, er ikke det Fana neste kamp? Jeg tror det er Fana. Hva er oppskriften mot de? Jeg synes vi skal kjøre på det samme, bare for det til enda bedre. Den er god.